for det er parallelt overlapp, så da kan vi sammenligne og lære oss. Fordel med den at det kunne løse sider som Så blåser bort. Ja, det blåser alt bort samtidig. Det er en blindtarm da, så vi må faktisk, ja, så opp ned, alt blir vått. Ja. Skal vi ikke ha noe sånn Monty Python-filming her? Ja. Det er documentation. Ja, motstrømsparkering. Hva gjør lydene? Ja, her kan vi parkere begge veier. Teller er ganske god på i 10 i grense. Vi er nok der 17-30.